han tei ta upp til dörrsøyna lytter, Jesus vid vera ta. Øyna fyr kjemur, han sæla stunden, ta Jesus atur i skudjunum ner. Vi søynum høyla, ja engla skæra, og vinur ver til røyar ver. Ja, vi talte av fram og synte om at vi vant Jesus, så ta personen av det leoska. 13:24. Og nødde sammen. Passionen og inte ljóa skjall og tøyen ute her. Ta i fagre morgon renner opp i fyr. Ta i Herren kjemur nyår og at søyne høyman ber. Ta i frelste skjære saunas der i vi. Ta i frelste skjære saunas. Ta i frelste skjære saunas. Ta i frelste skjære saunas. Ta i frelste skjære saunas der i vi. Og i morgon ta vi kvører Kristi døyer og isa skall, og skal standa oppe her og dauta li. Ta vi søyne atla gjør han hantar heim og høva sjall. Ta i frelste skjære saunas der i vi. Ta i frelste skjære saunas. Ta i frelste skjære saunas. Ta i frelste skjære saunas. Ta i frelste skjære saunas der i vi. Vi virka fire herra, ta ja bæje nått og det. Om vi salfart løy vi fått med vek og bi. Ta så Jesus kjemur sin i høyma Jesus trusjes det. Ta i frelste skjære saunas der i vi. Ta i frelste skjære saunas. Ta i frelste skjære saunas. Ta i frelste skjære saunas. Ta i frelste skjære saunas der i vi. Ja, og en av tre, mer sagt om et land, handan etlene band. Mer sagt om et land, handan etlenar band, om et salen og heimsorgøyne. Jesus bygde vårt her, hetta himmelska sted, og ikke eldest i landet noen her. Eldast og her, eldast og her, og ikke eldest i landet noen her. Eldast og her, eldast og her, og ikke eldest i landet noen her. Og til ønska noen hold, og ikke hitt for spørskap, tøy vi bygva her Jesus kjær. Sintja glede var kom, prøys og fagna var sång, og ikke døy her vid eldast og ta. Eldast og her, eldast og her, og ikke eldest i landet noen her.
för bjöd det kun alla hjärtligt välkommen och så be Herre tack för att vi kunde komma till tøyen och att du hører och kom ta vi råpa till tøyen. Vi ber till om vi och kunde kvalt. Vi ber för att naska året att du vill lägga hon år i månader att det som kommer ska vara och kunde uppbygging och att du vill öppna hjärtan och sinnen i tjocken så att vi tar väl emot det. Og her er mange som ikke kjenner til at vi kommer til å ta imot det her og tryggvare. Takk der for at du frelste med min enn være småjenta, og at det ikke behøves å strøyest. Du tog gjørst alt her. Takk for ditt fullkjørte versk, og for at du er der. Vi legger okken ødel, og ødel okkara, og i tøyner hent og hver det ender støtter. Og takk at det er i Jesu navn. Amen. Trygg er fotlvissa om det som vågna verur samføring om det som ikke sast. Det stender i brevbrevnen. Og for henne var det jo henne gamle og fink og gåan vittnesbord. Vi trygg fæta vid at høymeren er skaptor vi åregods, så det ikke er av henne skjønnelige det som sast er vår til. Og i satta verset stender at utan trygg er det omøvelet at taknast honom, tog han som står framfor god med trygg at han er, og at han lønner tøymen og søker han. Og så er det om alle troakappene her i tjøkken alle kapitlet. Folk setter alle spørsmålstegn ved trygg ved det. Det skal ha pregg for alt. Men jeg har alltid det som er særlig spesielt vi tog at tryggva av frelser. Det er det at jeg har ikke nekka håndgrublet, men bare vi må hjärsta så vet jeg at det er det som kan bjerga meg. Og det er ganske ringt å fortelle for folk til at de skulle tryggva og en som var for 2000 år siden. Men, og han er stadigvæk. Tog at han var i alle tøyer. Han hører sammen med ferien og hele andan og trutcher er åkt. Og anden som ui mer bor forteller meg til at det er nekka særligt visner. Tog at ta vi faktisk sier, du kan ikke trykke sånn her, så føler jeg sånn. Jo, kunne du ikke øysene, hvis nu jeg har rett, hvis de da har skøyft, så sier jeg, men altså, du er størst ikke uttrykk. Men så også at hvis vi mine godtrivne kan komme til himmel, så er det fantastisk. Så at jeg holder det er en fantastisk frelser vi det her, og vi vet at han en dag skal komme etter han til å hjem, og åttende for å fortelle dere syndrom til, så vi gleder dere til det som åttende for å fortelle dere. Synes at for Sanger og Árni, og så kommer opp. Jeg hørte jo enkla sang. Hørte
milli evne, prøysa Jesu navne, Himmal kaure sang oppe her, falla knæ og bæ, ta dei at og sunnkje, dei røpt og ammen ødlu sær, falla knæ og bæ, gav i himlen, kaure hørde øyna fyrre, hørde tusen lurar, blåsa bilans kæro, søvåna kæro, Guds land, så dribet der, hørde milli evner, prøysa Jesu navne, himmal kaure sang oppe her. Og der kommer skal brått, han må døsne. Ta og Andreas spurte meg om jeg kunne ha et år, så hugsa jeg beina veien om et evne som opptidget med halvt siden Árni ble frelstor, faktisk det evne som vakte meg. Og jeg var ikke sørste togene jeg har hugsa mer og mer om dette evne. Herrens at å komme. Jeg vet ikke om jeg for å be ta fram rett. Det akkur som tid ikke samtidig og så håper jeg til rett av meg, men jeg var rant etter føremåne, og i jakten av skriften at lukka som stitcher hese tingene sammen, som egentlig evig av vevn okkara, til som vi liva her fire. Jeg husker om den dagen jeg kørte i bilen, og anker unger sangen om gå så godt å komme hjem, og så husker jeg at jeg tog seg vi gikk av Norrbo, og han var så sjukur. Og da sier han ena for Vimme, i stedet av trappestøynen, i Hever Vichan, så sier han Vimme, vi synes så ofte, det godt å komme hjem. Men tar man så sjukur som jeg sier han, så vil man gjerne være her også.
Og ta lukka som setter ting i perspektiv i mun høtte til jeg kan si det vimme. Og så til jeg hørte denne sannsjen, ta lukka som et her, a wake up call. Ja, det er godt å komme hjem, men vi vil gjerne være her. Ja? Paulus sier, han ville gjerne være til Kristus, så det var menga bedre. Men å være verand i holden var nøyvare for tikkara skuld, sier han i samkomne. Og dette evne, det er en bøn at Herren skal signa til som kommer fram, at det må komme fra honom. Det er bare skriftene vi skulle bygge av. Vi kunne lese nekvar gauar andalige bøker, og det skulle være utrav i skriftene. Sjálfsagt. Og jeg pleier ofte at jeg leser andalige bøker at her var skriftene kommer, for lukket som at her var det som en veløying, at det nå allt sambar skriftene. Så vi vet at det så nekve lærdomar i heimen om det. Men at han kan lete ei okkar oppfylle sin alvarsamma evne som er halvt i sjolver, jeg har hørt om ta fyrr, eller kanskje har vi ikke vært at han må møte her til vi bor fram. Jeg kunne huske meg at vi begynte å lese Salm 24. Han er ikke lenger, han bare 20 vers, men han er, jeg vet ikke om jeg bruker året flott, han er utrolig kærer, han er utrolig stor for meg. Her sier David, Herren høyre gjøren til, og alt det og i henne og gjøre rujtje, og teg i herbygva. Det er fast vadla sagt større. Så han er ved grunn til henne av høvene og grunnfest henne av streimande vatten. Hvor skal fære igjen av fjall herrans, hvor skal standa og høyleie stegi hansara? Tann og hever avdolka i hendur og rønt hjarta, som ikkje vender svalsynet til lign og ikkje gjør falskan øy. Han skal njauta signing fra herranon og rattvise fra gode frelse og synar. Hetta at herra som spyrje etter honom, teg søkja asjon tøyna god Jakobs sela. Og så kommer man til dette her store og flotta som det mengan vil sipa til. Tid postor, litt i høttun tikkara. Litt i tikkun tid evig og dyr, så kongur durdarinnar fær komi inn. Hvor det som kongur durdarinnar? Herren sterskor og veldigur. Herren veldigur struje. Tid postor, litt i høttun tikkara. Litt i tikkun tid evig og dyr, så kongur durdarinnar fær komi inn. Hvor han som kongur durdarinnar? Herren god herskarana, han kongur durdarinnar. Sela. Det beste og sjålsatte ratta av vidgjøre så et evne som det her om Herrens atterkomo til at lese i skriften. Jeg hadde vi kommet lese nække kveld, så det det beste prekk vi vil øye, og vi skal lese stikket ur Apostelsøvne 8, versene 6-11. Ta et av nu var komne saman spurte tar han, Herre, hetta tøyen ta et ur enderøyser Israel rujtje. Han sverre tøymon til ikke for tykkun av vita tøyer og tøymar som fægeren hever avsett av sunnan egna valde, men tid skulle få kraft ta i høyla i anden kymmer i tykkun. Og tid skulle være vittnemoine bæg i Jerusalem og i ötlun Judea og Samaria og lykka til enda gjerarinnar. Da en hetta sagt var han tidsen opp med han tar sjøv og skudj tåk han bostur ur eksjon tarra. Som tar no start opp med i himmelen, ut igjen for bostur, stod og tjata mot 2 menn i kviton klævun. Da satt og tid menn ur Galilea, kvistanda tid og hitja opp med i himmelen, hesen Jesus, som tidsen opp til himmels fra tikkun, skal komme attor av samme hatt som du sauan fra til himmels. Vi skulle også lese av stikket ur 4 Thessalonika-brevet, det er velkjent av i kapittel 4, og versene 13-18. Men vi vil ikke prøve at de skulle være avvidende om hos evigt heimene sauna for at de skulle ikke syrja som henne i ånga vevnøya.
Det så satt som vi tryggve at Jesus døye og røys oppator, så skal god øysene vi Jesus løya teg som sauna og fram sammen vi honom. Då hetta sier vi tykkun vi åre Herrans at vi du liva, som vi etter til kom Herrans, skulle alls ikke komme undan tøymon i sauna Herren skal sjálvur komme nyer av himmelen vi veldes råpe. Vi rød iver angels og luvere gods, og de som deg i Kristus skulle først rysa opp. Så igjen skulle vi til liva som etter vera rikt bostur i skutjenon, saman vid tøymon, at møta Herranon i luftene, og så skulle vi alltid vera saman vid Herranon. Trøste takk for annan vi hesun åren. Og hvis vi halda fram og i nästa kapitel, så sier han, om tøy og tøyma brøver nøydestykken ikke skriva ver tiltekkara. Tid vidar jo sjálfur gjøtla at det var Herrans kjemur som kjøvur av natt. Ta i det sier frior og anken vante. Ta ikke med bravor undergengur at hei ans og verskjur av badna kono, og de skulle alls ikke sleppa undan. Men tid brøver vi ikke myskre, så dævene skulle komme atikkun som kjøvur. Tid jo atler bøten jævsins og bøten dagsins, vi høyre ikke natten etla myskren og til. Læt jeg kon tog ikke sova som hinne, nei læt jeg kon vært og være edruar. De som sova jo om nattena, og de som drekka seg drutsjen, og drutsjen om nattena. Men vi til høyre deg innom til, læt jeg kon være edru, og læt en brinje og truvarinnar, og karløykans, og vevn frelsonar som kjolm. God hever jo ikke atlokkon til vrøye, men til å vinna frelso vi Herra okkara, Jesus i Kristi. Som døye fyrir okkon, fyrir vid, annakvart vid vætjedla sova, skulle liva sama vi honom. Og så kommer det som særlig hugsium her, amenne tøy hver annan, og oppbygge hver annan, som tid øysene gjerra. Da jeg vil lese til Matteus i 24. kapitlet, så søtter vi en øyla alvarsamme tale. Kapitlene 24 og 25 øyla alvarsamme. Da Jesus tåser om at Jerusalem skal være lagt i øye, og så tåser han om at å komme syna. Og jeg husker bare takk og nøkker ørender her. Han sier middel anna, alt fyrir åkt etter trangtene av tøymon døvun skal saulen misna. Og mannen ikkje gjeva kinsuit. Orsaka. Ja, her det, ja. Mannen ikkje gjeva kinsuit. Stjøtnene skulle falla ned av himmelig og krefter himmelsens vikast. Ta skulle tekjen menneska sonaren suttjast av himmelen, og ta skulle atlar atter gjerraren vena seg, og ta skulle suttja menneska sonen koma av skuttjon himmelsens vi måtte, og miklare dord. Han skal senda ut englar skynar vi veldion lurar jove, tar skulle sauna henne i utvalg og hansara ur hin og fyra, attonon ur øron enda himmelsens i annan. Lære luktelse av figotrænon, ta i grøynar tess langkur og blottnager og bløyene spretta, vida tid av sommar nær. Såle skulle øysene tid, ta i til suttja alt detta vita, at han nær fyrir dorunon. Sannelig jeg sier tykkun, henda at skal alls ikke forgenga, fyrir alt dette er hent. Himmel og jør skulle forgenga, men årmøyne skulle alls ikke forgenga. Men han det og tøyma vaid ønsken. Heldur ikke englander i himmelen, heldur ikke soneren, ønsken utan feiren. Men ans å være døv og nøva, så skal øysene være ta i menneska soneren kjemur. Som teia døven og fyrir flauene out og drukk og giftost og gifto, løyga til den der nøva føren i ørskjena,
Og de visste av ångon for en flauen kom og tog deg ødel, så skal øysene være at de menneska soneren kjemur, ta skulle tvær være ut av marskene, annar være tidsen vi, og annar være leten etter. Tvær kvinnor skulle mæla av kvødnene, annor være tidsen vi, og annor være leten etter. Vætje tøy, tid vita jo ikkje kvann det, Herre tikkara kjemur, men det må være tikkum grøtt at visste husbunden, og i kvarje nattavøk og tjauene for å komme, så vakti han, og lat ångan sleppa brot innkjas her. Vere tøy øysene tid til røyjar, tøy menneska sonren kjemur, tan tøyma tid ikkje hugsa. Vi takkar nokko få vers til Markus i øysene. Markus 13. Og 31 til 32. Himmel og jør skulle forgenka, men årmøyne skulle alls ikke forgenka. Men tan det og tøyma void ånden. Helder ikke englander i himmelen, helder ikke soneren, ånden utan feiren. Søtje til, vætje og bygge, tøytet vid ikke nær tøyen er. Og en som er vår i forbortor i anna land, for fra huset synen og sette tænare syner a standa fire tøy, kvann til syn, sutt og sier ved dora vaktaren at han skulle vætja, så skulle tid vætja. Tøy tid vid ikke nær herre husens kjemur, om det nu ver kvölde av midnatt, hana gal eller morgenen, så han ikke tar han kjemur avvart skal finna tikkun sovande, men det som vi sier vi tikkun, sier vi ødel, vætje. Og vi takkar løyde brått ur Peters brevet, kapittel 3, og vers 8, men hesen øyna mot det ikke være blind fyr til elskav, at øyn dævor Herren som 1000 år, og 1000 år som øyn dævor. Herren ikke søgnføre vi lyfter noen, til at som i halda det være søgnføre, når han lengt møvjør for tikkara skuld, til han vil ikke at nekar skal fortapast, men at ødel skulle komme til omvending. Og i øren Thessalonika brev, vi får atter i vil det, og i øren Thessalonika brevet og kapittel 2, her leser vi fra første verset. Nu vi vil kom og herre okkara Jesu Krist, og at vi skulle være sauna til hansara, bya vi tikkum brøvor, ikkje være sjøtara, leta tikkum kjør i ørvite, edla reia, kvørstje vi nokron anta, nekrar i talo, edla nokron breve, som skal være fra okkon, ønso det var herran stå fyrir dorunon. Ledi ongan dara tikkuna nekran hot, fyrst må jo frafattelig komme og synda med stå fram for tepingarsjoneren. Han som setter seg imot i ødlån og opp om alt og kallas god eller halvdjedommer, så at han setter seg sjølvan, så at han setter seg i tempelgods og sier seg sjølvan være god. Minnast tid ikkje at jeg sier tykkun hetta men i envar tjatikkun. Og nå tid vita hva de helder honom attor, så han skal ikke støya fram for en av tøysyne. Tøy løgne må lovløsesins virka langko, best må han som nå helder attor færa venom, og ta skal hin lovløse støya fram, han som Herren Jesus skal drepa vi anda munnsyns, og gjøre til åndsjes vi oppenbering komosynar. Koma hansara vere etter stersk og virkan satans, vi ødlån måtte lienar og teknon og undron, og vi ødlån svikon euratvisenar, fyrir teg som fortapast, at det fyrir at teg tåg og ikkje vi karlaga til sannløygan, så teg kunde være frelst. Tog sender god heim og sterska vittling, så teg tryggva liknende. Fyrir at teg skulle være dømt, ødl som ikkje var tro sannløyganon, men haft tokka til euratvisena. Men skilta okkara alltid at takka gode fyrir tykkum brøvor, elska av Herranon at god fra opphavet valgte tykkun ut,
til frelse og i halkan andans, og trygg av sannløykan. Til hetta kallar han tikkun vi evangeliet okkara, for at tid skulle vinna dård Herre okkara Jesu Krist. Standet til faste brøver, og halde fast vi lærdommanar og i tid av finnje fra okkon, veret her vi tale og etla vi breve. Og han sjálvur Herre okkara Jesus Kristus, og god fægir okkara som elskar i okkon, og i nøye gav okkon evig trøst, og gav av vevn. Han trøste gjørst og tykkara, og styrke tykkon i ødlun, gav om verskje og allare gavare tal. Paulus sier i Kolossebrevnen 8 og versene 25 til 29. Han sier, «Tui tjenare hennare i våren», altså samkommende her, «etter tui hushalde gods som givet tikkara mittlun til fullnar av kunnkjøra årgods. Landarmalet som hever vært dolt fra opphavet allra tuja og atta, men nu er våri oppenbera hinnon høylov og hansara. Vid heimon vil det god kunnkjøra gos rukt og dår ta mitteln høytningarnar, hetta landarmal som Kristus, uitikkon vevn dårdarinnar. Han kunnkjøra vid ta vid amena kvart menneska, og læra kvart menneska vid ödlun visdomme, for å kunna løya kvart menneska fram, fullkomi i Kristus. For detta arbeid i øysen og struje vi kraft hansara som veldiga virkar i mer. Arne vi fra langkur verst å letja merke til at Herren kommer atter som brukkamor, og jeg var som til lette merke til det i Matteus 24, at Herren kommer atter som brukkamor, så det nok så innlysende at han kommer etter broren, etter samkommelsyn. Og leser vi skriftene og hesen ljøsen, at det Nødja Testament, at han tåser om brukkammen, så det vi tog for i eia, at tala til brorene, at taka brorene heim. Hesa samkommer som han kjøpt seg ved sånne ekna dyrabæra blå. Til å si, her tåser vi om bort og rykkingene av samkommene. Her Herren ansamatler kjemur nir i luftena at taka samkommer sine heim, som vi løser i 4 Thessalonika brev. Her talan om at det tryggvande vera vær vi hese hending. Så det er en parter av henne. Da Herren kjemur at taka det heim. Jeg vet vel at heimeren som ikke kjenner Herren, for å sutja til at mange mennesker bortur. Men heimeren kjem som så ikke sutja at menneskene var rikt opp. Det er at de som var rikt opp, og de som ligger graven om. Paulus sier at vi skulle ikke komme undan heimeren som sauna De var rikt bortur, som ligger graven om til tryggvande, ønsvel, og vid som tryggva, samkomma og broer Herrans. Det kom. Jeg er nok så torsført vi skilje dette først, og jeg kom for å lese skriften her. Men så vi hjelp fra gauen andalige boken, så har vi lukket som skilt dette bedre og bedre, og som vi sier, byrja vi, det var dette som vakte med andalige. Dette her, at en dag kommer Herren atter. Vi vet ikke når det kan være hver jeg låter det skal være, til bæra fægeren i himmelen og i sånne egna valde, som veit til hver jeg låter og han teker broren og heim. Ta i Herren kommer som menneskesåner, ta kommer han som dømer, og halda døm, og ta kommer han som vi leser, vi ødlun hinnon høylov og synon. Og hver det hei? Jo, det alt det tryggvande som tidsin heim dordina. Ta kommer han atter vid heimon, at halda døm. Og ta for ønsken av gjøren jeg vil ivo hva det fyrir fram. Leser vi skriftene vi hesen fri eia, at det talan om brukkommen, så det samband med samkomna brorsvina, og han omtalar som menneskesåner, så
kommer han til døm. Og ta det nek lattere til åkken å skilje hetta. Til døme som hvis vi leser om tar tutsi og modjanar. Jeg har også haft mot strui vi tog å skilje det ordentlig. Så jeg har haft sånn ekvar utlendinger av det. Men leser om tar tutsi og modjanar, tar 5 som hadde olje, tar sånn av oss. Og så er det øysen det, til mange tryggvande i det som sova. Til mange tryggvande i sova. Og vi kan si at de burde være mer til røyer, men de har olje av lampen. Herren for øyn til å lønne ødlån til å tryggvande. Men spørningen er om verskene vil være brent opp som holmor etter at de vil være standande. Det kan øyne hver gjøre opp for seg sjølvan, hver i versk du har gjort som tryggvande, fyrir at tjene herren. Hvor sier du tant herren? Hvor sier du liva for asjøen hans herre? Men det er ikke evig om at det er tryggvande som vi leser om vi sier om det tutsi motjane, her der 5 høyde og olje lampet. Det er sånn og så er det også i det, så er det om at han høymen, det er jo tryggvande som sova andalige. Det er kjensgjerninger, og vi så ikke at det omtaler skriften, og særlig i Matteus 25. Og det er tog at Herren, og i så nekvån skriftstøven som vi da lyser i det, i kveld sier, vætje, være til røyer. Det er en anmenning til okken tryggvande, om å vætje andalige, om å være til røyer, til vi vet ikke tog man, og i Herre okkara kjemur. Men vi vil anmennt fer at den fer, at være til røyer og møte honom. At samkomman, til vi innskje spurningar fram som Gustav som jeg lyser meg til om, hver samkomman skal fære jøgnon trångtena, hina store trångtena, som omtaler med et annet til Daniel profeten, som 3,5 år og pluss 3,5, altså 6 år til samans. Men utfra tøym og skriftstøven som jeg har funnet fram til, vi har lyst langt og men jeg skal lese 2 og 3. Og i Rombrevnen 5 og vers 9, her leser vi det. Mengan møy skulle vi tøy ta i vidt nu rettvis gjørt og i blå i hansara vi honom vera frelst fra vrøyene. Og det sannført om hatt er av de skriftbråten som vi allare tøylighet viser okkon er samkomman vera tidsin heim åren vrøyene. Som vera så svar at hei Herren ikkje stitt tar deir så var ikke holdt frelst. Og i 4. Thessalonikerbrev i 8:20 leser vi øysene og et annet som alltid er fullgått pregg om at Herren teker samkommende heim åren vrøyene. Her leser vi og vanta sånn hans av himmelen som han røste opp fra henne deg. Jesus som frelser okken fra vrøyene i kjemur. Jeg halte etter ånden evig om at samkomman vil til sin heim og ta byrjar hins staura trångtartøyen. Ta byrjar hins staura trångtartøyen, Herren tøyliga viser okken i skriften om kvært og i samkomman, eller kvært og i teg tryggvande ta koma færre jøgnen. Vi skulle ikke komme snakk inn av trångtene sjølva. Men vi leser i Matteus 24, 29 og 30 at alt for åkt etter trångtene, da skal menneskesåner komme. Og nå leser vi ikke brukkommer, men menneskesåner. Da skal menneskesåner komme. Og her kommer han, og nå skal hvert eia suttje han. Da han åpenberast, som vi også leser i 1. Thessalonikerbrevet, kapittel 8 og vers 16. Og vers 6 var det.
Her leser vi, men tikkun som trångt vera kvile saman vi okkon, ta i Herren Jesus, åpenberast av himle vi ønglon veldesuns. Vi sitter her at ta han åpenberast ta, vi ødlon hinn og heile og synon, ta kjemur han som menneskasånor at halda døm. Han tekur samkommu syna heim, dette hender i øyne nu, her han ikkje åpenberast, og ikkje kjemur nira hjørna, men nira i luftena. Og her vid som tryggvante skulle møta herranon i luftene. Og i 4 Thessalonika brev 4:16 laus vid at vi var tidsen opp i luftene og møta herranon. Om han kjennelig kom nira hjørna, så var ikkje neiet å møtas i luftene. Hesa var hendingar som jeg sipa til her er imiskar. Og i tar fyrre kjemur Jesus som brukar at hanta bror sinne heim, men inn i 17 kjemur han som menneskasånor at døma falkasløyene, og ta kjemur han vi ødlun heilevun synon som vi lesa i 4 Thessalonika brev 3 og vers 13. Så han styrker gjørst og tykkar og gjer teg avlastand i høylaløyka fyrir gode og fægir okkara, ta i Herre okkara Jesus kjemur vi ødlun hinnon høyle og synon. Og Judas sier i vers 14, Judas er brevnon, her leser vi i vers 14, her han omtaler til, han sier her, om hese vært av øsne Enok kjente meg fra Adam profeterer jeg sier, Herren kjemur vi hinnom manko 1000 høylev og synom. Etter bortrykkingen av samkommende kjemur frafallet, som avomberlig endar i svikon og lovløse syndamansins og i fortapingasjoneren. Ta byrjar den stora trångten som vi var inne i av Johanne, som østen vi nevnt neier til Jakobs, det er vår herrans, ta vrøyedømmer Guds færa fram. Og dette var altså i 6 år, altså 2,5 år. Så gjerne kommer Herren Jesus attor, vi ødlun innan heile og synon. Vi måtte og miklare dård. Åringen det vår herrans, sier til tojarskøye, etter trångtena, og i endar vi at Herren kommer nere av oljefjallet, som vi leser i Sakarias 14:4. Her han sier, tann det skulle føtter hans eller standa oljefjallen, og gjør bant ivre av Jerusalem, estanfire. Oljefjallet skal klauna mitt førster av ur estri og vestur, så her vil større deler vi til at andre helten av fjallen viger norrur etter og hin helten sovur etter. Tid skulle flytja til delen mittel fjallmøyne, til deleren mittel fjallene skal nå lykka til Asel. Tid skulle flytja som tid flytja undan jarskjaltanon, som tid flytte undan jarskjaltanon av døvun, Ossias av Judakongs. Ta skal Herren god mun koma, og ødel hinn i høyle og vitt her. Jeg har langt ilt ved å skilje alt det her, men så sa jeg, ut fra tilvisningen, jeg vil søtja at Herren kjemur etter trangtena nyere oljefjallet, og oljefjallet skal klauna som vi løser. Ta han gjør antikrist til ankjes, dømer falkasløyene og binder djevelen i 1000 år. Vi åren etter trangtena og i 1000 år av rydgen. Etter 1000 år av rydgen vil Satan løster som vi leser stått av tog. Her han vidt løyer til som ikke var tro av Kristus, og som løyer til bardeia med de noen elsker jeg sted. Med det herlige noen tjatt man heile var gjørende. Men ta kommer eldur fra gode nyer av himmelen og øyer deg. At han har hetta, nå tar jeg det øyla kjøtt i jøknen. Nå kommer
dømeren for den store kvita hasetten. Og han vil lese at han som ut hos het, for i asjøen hans har flytt og jør og himmel, og stevar ikke funnet tøymon. Her byrjar dømeren i din deio, her teifere være dømt etter verskon torra, og om onkur ikke fann skriva over i lysbøk lamsens, var han kastet over i eldsjekven. Og i åpenberingen i nøytjan sutja vi at Kristus kom av kvitun heste, og hverje hese kvitu herar som saman vi og sutja vi det vers 6 og 8, her bror hansara hever gjør seg til. Løgnklægene rattvise versk henne høylavra. Det vil si at herrene som kommer ved hånden ikke enklar, men broren, de høylov, samkomman, og dette passar vel ved Kolossebrevet 3 og vers 4. Her vi lesa, ta i Kristus liv okkara åpenberast, skulle øysene tid åpenberast vi honom i dord. Her det sjálf sagt at av Kristus etter staur og trongtena, som vi leser i åpenberingen nøytjan, kjemur av himle, vi ödlon høylov og synen halda døm, så må han hava tidsit deg opp til himmels åren. Og kjemur broren vi honom ta han endar staur og trongtena, så kan hon ikkje fære i jøgnen trongtena. Og et annet og viser månen mellom bortrykkingjene og det herrens, sutja vi i årengene Kristi koma som morgonstjøtna og som rattfører sjål. Og i Malakias, vi kan lykke slå til oppøysene, og i Malakias, her stand disse underfulle årene. Og i Malakias 4:2, men i vet hikkon i øttas navn mot skal rattvise sjålen renne opp, vi grøying under vannsjonssynen, og tid skulle fære ut og spela som grøying av kolvar. Her tåsar han om rattvise sjålena. Men vi i Øron Petersbrevet 8:19 lesa, så mykje mer stafest hava vi til profetiska året, som tidgjera vel og i at akta etter, anså etter ljøse, og i skuiner av myrskonstegi, inntil lyser av degi, og morgonstjøtnan ryser i hjørstun okkara. Tikkara, ja. Morgonstjøtnan kjemur åren solaris, medan det enn natt, og best hei i vætj om nattena, suttje han, eller best hei som vætja, suttje han. Ta lyfti Kristi komo som morgonstjøtt i givet samkommende, så må Jesus først komme som samkommende sjælavån. Og da det sånn å bleie jøkken, men om vi lykker slå opp av Rombrevet 13, og versen i 11 og 12, så leser vi natten lyger og dæveren er nær. Læt okkon tøylegge av verskmyskursins, og læt okkon i herkleie jøsins. Læt okkon hava sømelian etbor som om dagen, ikkje livet svirri og drikkeskapet, ikkje avlevna i skamløse, ikkje i klantri og øvund. Nei, læt tikkon og i Herren Jesus Kristus, og hava ikkje sluka omsorgan for i holdenon at det øser opp gyrnder. Her sykja vid at natten lujer, og dæveren er nær, og vi vil ha amint om å letja imist av som vi ikke har fattast vi. Samkomman sjálv til tryggvand er og vætjen, og svever ikke som henne. Samkomman lever i trunne av lyfte, koma hans som morgonstjøtna, og vantar han i luftene, og har en lyser av deg. Saularis byrjanen til nudjan dag, og saulena sutja öll, og såles verer til Kristus kjemur som menneskasånor. Her kvørst eia skal sko han. Og i åpenberingen i 8:6 lesa vid,
Han kjemur vi skutjunon, og hvert eia skal suttja han, øysene tør som av stundtja han, og allar atter gjerarinnar skulle gråta sorst iver honom. Ja, amen. Men åren dæver opprennur hender nekka nokterna fyr. Nekka som det sovande ikkje visste om. Jesus hei oppfyll lyftesynet om å komme som morgonstjøtna. I alle hese var myndene som morgonstjøtna og som rattfyrer sjøl utrolig vekrar. Til morgonstjøtna som just hast om nottena, hun viser okkon i myndatel og øsne Gossi Herren skal teka samkommus unna heim, medan rattfyrer sjølen bare en mynd av hva hendur ta i menneskesåneren kjemur. Paulus trøste til tryggvande i Thessalonika vi åren om bortryggingene, og han anlegger tøymon at trøsta hver annan vi hesson åren. Samløyken om bortryggingene var et landarmål inntil Paulus skriva hetta. Tog Paulus fikk hans enda sannløyka åpenbæra igjen. Men sannløyken om det herrans, han var kjentur av Israel. Han sutja vid i Efesus breven om 3:12 til dømes. Tror jeg 8-12, nå sier jeg skoft, tror jeg 8-12. Her Paulus tåsar om kallsut som apostel. Og vi leser Kolosserbreven 8, han tåsar om bortryggingen. Og vi leser Korintbreven om det øsne, og i 4 Thessalonikerbrevet, kapittel 4. Her skipar han ikke til nekerne av profeten. Hetter han finner vi oppenbering fra herren. Og vi kunne kanskje slå opp av 4 Korintbrev 5:31. Ja, 15 om skilda. 15:31, ja. Skrivet. Sjálfsagt. Jeg sier til kon landamål, vi skulle ikke alt sauna, men vi skulle alt ombrøytast. Det landamål som Paulus finnes. Og han sier bare ikke nærkene av profeten om. Det er han ikke gjort. Men det er vår herrans. Han vil omtale av til Isaias, til Joel, til Amos og Sefanias. Tar ta seg alle 4 om det herrans. Ta Herren skal komme ned og døme folkesløyene. Og i halte det rettast at vi lykkes slå at skriftstøyene opp til dette underbygger vel dette her evne her. Isaias 13. Og versene 9-13. Der hvor Herrens kjemur, ræveligur, fotler av breie og brennande vrøye, gjøre gjørena til øyemørsk og tøyna syndarar av henne. Tøy stjøtnornar og stjøtnormerskjeni av himmelen skulle ikkje leta ljøsut skuina. Saulen myrk, ta han kjemur opp, og manen skuiner ikkje. Jeg skal heimsøkja gjørena fyrir ønskap hennara, og henne godleis og fyrir misgjer torra, og jeg skal gjøre enda av stoltleika henne freko, og kuva hukk med av ivigengskroppana. Jeg skal gjøre folk sjálfsamare enn funt godl, og mennesker sjálfsamare enn godlur og fyr. Tog jeg skal rista himmelen. Tog skal jeg rista himmelen, og jøren skal nøtrande flyta seg ur stegi undan breie herrans godsherskærarna, tan det av røye herrans brennor. Og så videre. Her sykja vi at det av vår herrans var kjentur av profeten med en bostrykkingen. Her herren teker samkommende heim en åpenbering som Paulus fær.
Paulus finner det nøyet at amena til i Thessalonika om hendan det, og vi suttje oss når det var herrans en trångtar dævor, en rasslo dævor, en døms- og hevndar dævor fra gode til henda heim. Ja, så øyelig at han råbar vei taimon og stund etter det i herrans, det er Amos som sier det veier. Samkommande finnes lyfti komo herrans og Johannes 14 og i Apostlasøvn 8:11 som løsa byrja vi. Og ur evangelien suttja vid at Herren omtalar komo syna såleis at han la spurningen om tøyina standa åpna. Han gav okkur ikke nekka årstal eller dagfesting, men han be okkur ved til røyar. Vætje tøy, tid vide jo ikke kvann det Herre tykkara kjemur. Herre okkara Jesus Kristus hevur, som nevnt lete spurningen om når han kjemur attor standa åpna. Tøy vil han alltid at vi skulle vætje og være til røyar, og ikke sova som hinne, som Peter sier i 4 Peters brevet 8:6. Vi leser om det i Jakobs brev kapittel 5, og Johannes anmenner okkon og i 1. Johannes brev 2:18 til slå vi lykke opp. Her sier, han tåsar om jeg sier her, som gengar rundt og råp, han sier, i 1. Johannes brev 2, vad är det som säger? 1. Johannes brev 2, ja. 18. Her sier han, bøtten mine til sørste tøyme, til der vi har hørt at Antikristus kjemur, og langt og nu er det nekver Antikristar kommer, av tøy sørste vidt at til sørste tøyme. Han anminner om okken om hetta, av vera til røyar og av vetja. Og om ombrøytingene, sier Paulus i 4 Korinthbrevet 15, vi venter atter til det. Her sier han, men til sier brøver at holdt og blå kunne ikke arva rujtje gods, og heldur arvar forgangelig løyke og forgangelig løyke. Jeg sier til kun landamal, vi skulle ikke ødel sauna, men vi skulle ødel ombrøytast, og til i øynene nu, og i øynene egna brakte, vi hins søgnast av lovor. Lovoren skal jøva, og henne deio skulle rysse opp oforgangelig, og vi skulle ombrøytast. Så hetta forgangelige må leta seg i oforgangelig løyka, og hetta deilige må leta seg i odeilig løyka. Ta hetta forgangelige hever leta seg i oforgangelig løyka, og hetta deilige hever leta seg i odeilig løyka. Ta gonger året ut som skriva deien oppsvølter i sigur. Deie hver sigurtøyn, deie hver brottertøyn. Brotter deians synden, og kraftsindarinnar loven. Men gode veri tøkk som gjever okkon siguren, vi Herra okkara Jesus Kristi. Ta vi var anment om at vi til røyar, så dette utrolig alvarsamt. Og vi leser i Johannes 3 om dette at ansom Moses litt opp armen i øyemørkene, så skal menneska sånne være litt opp. Så kommer det, for hvert han som tror skal hava evigt liv i hånden. Då så elskar jeg god heimen, at han gav sånn sin hin øynbarna, for hvert han i tror av han skal ikke fortepast, men hava evigt liv. Hette lyfte han gjever kvarjon øynaste øynon som vil trykva han. Så sitter du her i kvöld og ivast ui om hvor støvatun så vil sia vitte, vent her til Herren Jesus og trykv av fullgjørda versk hans av Golgata krosset. Så øyet du lyfte fra god om at han vil teka møtet her. Så han sier han kører ångan fra seg som kommer til syn. Og hvert han som kallar av navn Herrans skal være frelstor. Og han anminner øysen til tryggvande og i Efesus, han sier, minnes tog jeg tid avår, tid som var høytningar i holden
og var kallar avomskårner av en såkallad omskjering som vi gjør i holden og vid håndene. Minnest at hit har tøyene av utanfor Kristus. Utestångt fra borgararat i Israels og lyfte sattmalen fremmant, utan vevn og utan god i heimenom. Men nu og i Kristi Jesus tid, som av og våre lengt bortor, kommer nær vi blåve Kristusar. Og heit det som hentor, ta du teker med i trygg. Ta kjem du nær vi blåve Kristusar, ta det blå Kristusar som drever okkon til syn. Det blåve som rønsar okkon fra allare synd. Og Matteus anmenner okkon i kapittel 11 og vers 28, han sier, kom i hia til moin, ödeltid du strevast og hava tungt a bera, jeg skal djeva til kvilo. Det alvarsamt å være en tryggvande i det, til oppgave okkara a lysa for Jesu heime som ligger i myskre. Og jeg kom i tanker om Jara Morgan til kort arbeids. Jeg får spekulere på det, hvor så trygt det Jeg kallte ut et kibanes venon, og så gleddes det om at det gav autoverden som spilte nøyt, og jeg så at 50 la satt av hver en pele her, jeg var refleks, og så sa jeg, hvis det nå var perer som kunne bresta, så kunne det godt være 1, 2 og 3 og flere slakna av, og det ikke visste så vel fram vid vegkanten og boven. Og så sa jeg myndelige tala. Ja, men refleksene lyser til biljøsene lyser av deg. Til lyser det som bjørstad. Til biljøse som gjør refleksene lyser. Og så det vi herren. Hvis du lever sammen vi herren og leter han løya til, så best ikke at du ikke må lyse for heimen. Livet du nær sammen vi herren, og livet du i skriften, og leter skriften herren løybøyene til, og i jøkken skriften så vil det gjøre til at du ikke må løse ut til heimen. At tøyn etfer, tøyn i år, kommer gjøre til at heimen ser nækka ut her som han ikke hever. Ja, det kanskje sin det fløteste som bærer fram, men jeg vil så gjerne at vi skulle skilje hentan dyra bare sannløyga, at Herren kommer attor, det kan være hver jeg låter det skal være, og hentar samkommende høy med dyrtene, og så kommer trångtar tøyen. Og hvis hun vil så svar, at hvis Herren ikke stittet til deg, så var han ikke holdt frelst. Men for torra skuld som utvalgt hever han stittet seg deg, og ta han kjem nyr og oljefjallet, saman vi øtlantamne høylev og synen, ta byrjar tusenar av rydtje, og som vi var inn i Johanne, som endar vi i daumen om fyrir en staura kvita hasetnen. Så om du sitter her og ikke øyer løyve i gode, så teker med i hånden kveld, og støy iver fra deg til løyve. Men Herren signes i året for sitt dyra navnskilt. Ja, så får jeg da synge som Jesus og en ækere gjør det med. Og tar vi da synge alt, så skal vi være. Som Jesus øynekar og gjørende vær, så vilder vær ønsken som han. Og øyslugan vi nekar syndare før, så frelsa hin vannleisa kan. Han
oi ser, men offra je alt fyrir meg. Gav sånn og nøyn frelsare, Jesus nærher, han kjente til meie vær ui. Og døm og straff møyna tålde han her, tøy enda nei møynos rui. Han offra je løyve den renna som blå, han offra je alt fire meg. Han strutte vid ulven og sigrande stå, han strutte og skarde oi ser, men offra je alt fyrir meg. Tøy vi klette nu kvile av, han min frier oi der. Og her vi himmelen tryggur skal nå, dan sted som en trygg hever seg. Ein borg mer han her kvøyna nu kan, som skip og tøy tryggast og han. Tja Jesus øyna min salfull og fann, min frier hansar navn. Han sjálvur med tau og sunn favn. Ja, takk fyrir Jolne. Det var sterk avhåverst å høre, og jeg skal ikke fære at gjøre noe som kan fløtja det, så jeg heldur vi for at enda. Herre, vi kommer fram for til vi enda. Og jeg løte og takke deg for enda bådskap som vi da har haft for oss herre om at til 17. dag skal komme at heka samkommet tøyna heim. Og herre, dette nekka som fyller gjørst okkar vi glede herre, at vi skulle sutja til som du erst. Og måtte det ha vært i øsne trådene til okkar at andre skulle komme at øya hesa visse øsne som til at jeg skulle være et barn til her. Og at vi skulle leva sammen med her for tøyer og alle ræver. Og herre, tar vi dere tøyene, så skulle vi släppa undan dessa trångt ösne som bojar heimen. Herre, vi stoppen for boi hettar herre, tog to takst daumen av te. Han som annars la okkon, to har vunnet okkon, og en av dyra bæra frels så vi tunnen egna blå herre. Takk og prysa vi derfor. Be jeg om at vi vil sikna på neste kan av okkon herre, og sikna framhaldan hendan bådskap til okkar herre, hjelp okkon at øye hettar og hjertanen, og at det må suttjast og i løyven og øysni herre, kvært vi øye fra det herre, så at vi kunne være hettar enderskine som kan spekle ut okkar medmennesker, hvor to verlig erst. Herre, vi ikke at bedre å være tjåken ødlun, og ødlun okkar hvert ene støtt, at du skal sikne okkon og varvøyde okkon fra ødlun ødlun herre. Be at det østene fyrir tøymen som sjuk herre, og be det fyrir Eibrit kjær også herre, at du skal være tja henne, at du skal sikne henne herre, og alle henne herre. At du skal grøybe inn herre, og at du skal grøve henne fra hese sjuk som hun hever her. Ikke østene ledja Johannes ut